Produksjonen i samarbeid med Stand Up Norge og Ringnes presenterer komiker Bjarte Paul Tjøstheim! Tusen takk! Ja, faen altså. Den jakka alt for stor til deg. Hva sa du? Jeg sa den jakka alt for stor til deg. Ja. Nei, så, hva du sier da, så kom jeg hjem da, og så jeg hadde hatt en tur på byen, og så ser jeg der henger det gamle elghodet mitt i stuen da. Og ved siden av, tror du forsyner meg ikke, der hang den gamle armen min også. Tusen takk, tusen takk. Bjarte Tjøstheim! Hva heter du, sa du? Jeg heter Bjarte Tjøstheim. Tusen takk.